nå har dere kommet til Tønsberg I Vestfold. Vestfold og Telemark heter det nå. Slagen. Her dyrker vi tidlig potet og løk og korn I vekstskiftet. Jeg overtok her for fire-fem år siden etter faren min. Det en allsidig gårdsdrift her, kan du forklare? Det jo, det må være mange involvert I denne driften. Ja, altså det jo jeg og faren min, han fortsatt med, og så har vi sesongarbeidere, primært sett fra Ukraina. Og I år, grunnen av koronasituasjonen, så har vi jo hentet inn litt naboer og noen skoleungdom og diverse som med og hjelper til, og det veldig positivt. Så de blir da satt I arbeid til å blant annet kjøre lemken når det behov for det. Kan du beskrive litt jordsmonnet her? Det jo helt ute ved kysten, det ikke mange meter over havet. Ja, det mye tidligjord der, sandholdig jord. Veldig tørkesvak jord, så det mye vanning det går I. Så den jorda vi på her nå jo kanskje den tyngste vi har. Den holder jo veldig godt på vannet, da, så det veldig fin potetjord. Det vanlig for deg å være godt I gang sånn midtveis I april, eller hvordan ligger du an I år? Ja da, vi ligger godt an I år, så vi har kommet I gang sånn I begynnelsen av april. 6. april satt vi de første potetene under duk og plast. Så dem har det greit nå. Nå det veldig varmt da. Nå det nesten for varmt under plasten. Så. Men jeg tror de klarer seg. De gjør det. Beskriv forholdene nå, hvordan det å lage til fine såbed? Og... Nei, nå det tørt og fint nå altså. Så enkelte steder så må vi nok begynne å vanne. Så spirevannet I løken blant annet. For den noa løken vår på ganske tørr sandjord, så den må spirevannes for å få javn oppspiring. Hvordan logistikken I våronna når du har så mange ulike produksjoner? Det litt av alt hele tiden, eller gjør dere ferdig med noe? Eller? Ja, nei, altså, vi prøver å tilpasse I forhold til den leveringsavtalen vi har. Så tidligpotetene jo om å gjøre å komme I gang så fort som mulig for å kunne levere tidlig også. Løk, der jo mer planer I forhold til leveringen. Så, men det klart at vi prøver jo å få satt alt I jorda så tidlig som mulig egentlig. Så det bare, når det laglig, så det bare å kjøre på. Og bak deg her så har du jo lemkenharv. Hva årsaken til at du har investert I en sånn type harv? Altså det går jo på kapasitet. Vi har jo ambisjoner om å jobbe med redusert jordbearbeiding. Så denne har vi jo veldig, kommet veldig godt med der. Det betyr at vi kan kjøre direkte I kornstubb uten å pløye. Og det jo også en ambisjon å redusere pløying. Så her vil den komme godt med. Hva det du så etter når du begynte å leite etter et sånt type redskap? Ja, det mange ting. Men det jo primært sett kapasitet, ja. Hvordan, ja, hvor effektiv han og hvor effektiv han jobber. Også I forhold til stein. Vi har jo mye stein på jorda vår. Denne her jo, drar jo ikke opp noe stein av noe særlig slag, så han, den jobber veldig fint med jorda, så lager et bed. Vi har bare kunnet kjøre en gang, sånn som her blant annet, så setter vi potter til de direkte. Hvilke dybder det dere kjører denne harva på? Ja, altså, denne kan du kjøre veldig grunt, bare subber I overflata og gjør egentlig en veldig god jobb. Og så kan du velge å kjøre ned et 30 cm hvis du må det. Så denne veldig allsidig altså, og veldig fornøyd med denne altså. Absolutt. Her harver du jo til potetland. Hva det du, hvilken dybde du sikter etter da? Hvilken løsmasser du ute etter da? Ja, det bør ikke være for løst, så, men vi legger oss på kanskje sånn 10-15 cm. Litt avhengig av hva slags jord det vi håndterer. Vi prøver å få et så fint bed som mulig med lite klump og ja, så jevnt som mulig da. Harva jo 4 meter brei,
Hvordan er det med trekkraftbehovet? Synes det var noen vurderinger rundt arbeidsbredd? Det helt klart. Vi prøvde en 5 meter, men det ble for mye for den her. Det en 185 hester, så vi måtte gå ned til 4 meter. Det har jo også litt med prisen å gjøre, selvfølgelig. Så da blir den både stor og tung og kostbar, men vi valgte en 4 meter, og der har vi fortsatt kapasitet, så det veldig fornøyd med det. Ja, og trekkraft, den energikrevende, så det klart at det koster jo å kjøre i gang dette greiene her. Det gjør det, men vi håper jo på å ha god kapasitet og at du kan få det igjen i andre enden. Hva er førsteinntrykket? Nå har du jo ikke kjørt en hel sesong enda, men hva er førsteinntrykket? Nei, altså vi har jo gjort en del research før vi kjøpte inn denne, og vi så jo det at denne kommer til å fungere veldig godt for oss da. Så her er det jo helt steinfritt, men der det er stein, hvordan oppfører den seg der? Altså, hvordan håndterer den takler stein? Den takler stein overraskende bra egentlig, så vi har jo enkelte felter med særdeles mye stein, og det er helt utrolig hvor denne jobber altså. Og den eter seg gjennom og har en tendens til å legge stein ned. Og, ja. Hvordan opplever du brukervennligheten? Er den enkel å stille inn? Det er kanskje ikke så mange parametre egentlig å justere på. Nei, men det er en harv du må lære deg å bruke. For du justerer jo dybde bak med de valsene bak. Og så har du trekkarmene foran, så det omgjør å få den så rett som mulig. Da. Kjører du for mye frempå, så pakker det seg med jord imellom her. Da stopper det fort. Så dette er noe man må egentlig lære seg å bruke, rett og slett, for å få et fint bedd. Her harver du jo i pløksle, og litt bak det her så er det grønt. Det er det du har som mål, at det skal være minst mulig åpenåker og mest mulig grønt hele året. Ja, vi vil gjerne ha kontroll på hva som spirer her. Når du har svart jord, da er det på en måte naturen som velger hva som skal spire og gro, men hvis vi sår en fangvekst, så har vi i hvert fall inntrykk av at ugrasset blir ikke så dominerende. Så det er målet vårt, da, å ha mest mulig grønt plantedekke hele året. Holde fotosyntesen i gang. Så det er også noe der den harva her kommer inn i bildet, ved at vi kan kjøre egentlig direkte i fangveksten og sette løk for eksempel etterpå, uten noe annen jordbearbeiding. Hva har erfaringene hittil vært med fangvekster, og er det konsekvent du har det etter hver forskjellig grøde, eller? Ja, vi prøver så langt det lar seg gjøre å så inn fangvekster, enten etterkulturene eller som underkultur i korn for eksempel. Her har vi hatt korn i fjor. Nå ble tromlet inn underkultur før oppspiring. Så den ligger jo på en måte bare i bånd og venter på å få lys. Så etter at vi tresker, så har den liksom kommet i gang. Og det blir grønt utover høsten og egentlig vinteren. Og vi ser jo her vi bor at vi har vekst i fangvekstene utover i desember. Og så er den i gang igjen da, så fort våren kommer. Så ja. Hva er det du dyrker som fangvekst? Hvilke arter? Det er forskjellige blandinger. Det er helt avhengig av når du skal så den, og hva du skal så for noe, på en måte. Hvis det blir veldig sent, så er det avhengig av at du kommer kjapt i gang. Da. Så da er det å finne blandinger som spirer fort, og klarer, vokser selv om det er kaldt. Da. Noen utfordringer med at fangvekstene har nær sagt tatt overhånd, eller at det har blitt mye av det gode? Ja, det er klart.
Det är viktigt att ha kontroll på den också så att det inte blir ett ugrasproblem året efter. Om den för exempel skulle frösa så kan ju det bli ett problem senare. Så det är viktigt att vi får avsluta den för han går i blomst. Och din strategi det är att göra avslutningen mekanisk och inte med kemi. Ja. Det är riktigt. Vi prövar att undgå att bruka kemi. Det är så långt det lär sig göra. Vi gör det och heller kör en mekanisk avslutning av fångväxten. Foran Harvard så har en som tidigare nämnt 185-meters klass. Vad är erfaringen knyttad till den? Nej, det är en sliter det där. Den köpte vi brukt så den är inte ny men den har inte gått så mycket, men det är en sliter som gör de tyngre jobben. Så den har vi gått förnöjd med. Det är nog du har nog traktor över 200 hästar du klarar det med eller det är kanske störst ja. Som kommer an på. Nej, vi klarar oss med det vi har här, men det är klart det är en del tung transport efter vägen med container och sånt nå så vi är avhängiga av att ha lite störelse på traktorerna speciellt med transport egentligen. Så med sånt på jordet så är vi så håller detta. Du har också en annan klass traktor så vad är orsaken till valget av klass? Nej, det är speciellt den uppföljningen vi får från förhandlaren. De är väldigt flinke så faren min har ju alltid handlat traktor av dem så då har vi egentligen fortsatt där. De står på. De vet vad du snackar om när du ringer till dem. Ja. Så och så ställer de upp om det är behov. Helt klart. När du dyrkar då potet korn och lök och sen rullerar du på detta och hur mycket dyrkar du av det enkelte? Dyrkar på cirka 1000 mål. Där lök och poteter är på en måte vår primärproduktion och så blir kornet som en del av växtskiftet. Och så fångväxten självklart, det vill jag också ingå där. Vi prövar att ha en 4-5 år mellan varje gång vi dyrker lök. Köra lite tätare mot potet så blir egentligen kornet därefter. Ja. Och för oss som inte är något särskilt känt med varken potet eller lökdyrken kan du förklara lite hur en växtsäsong är och vad är succékriterierna för att lyckas med de grödorna? Ja, så succéuppskrift det är inte något det har väldigt mycket med vär att göra. Så vi är helt avhängiga av vädret på vår sida. Inte för varmt och inte för kallt och inte för vått och inte för torrt, så det är väldigt krävande. Vi har ju nedgravd vanningsanlägg på alla arealen vi dyrker i vart fall här i området. Så det är går mycket vanning om sommaren för att hålla speciellt löken i gång. Den har ett väldigt grunt rotsystem. Så den är väldigt utsatt för torka, så den är vi avhängiga av att kunna vanna då, så all löken vi har må vi ha tillgång på vann. Mm. Och det syns ju gott med flera vanningsvagnar i bakgrunden här. Ja då. Det är vanning är nog den största jobben egentligen om sommaren. Det är det. Så det är en till två man hanterar de vanningsvagnarna hela sommaren. Och när det kommer till korn då, vad är det väl för olika typer korn du dyrker? Ja, nej alltså vi prövar ju att ha en variation där också. Både med höstsådd och vårsådd. Vi ser ju det att det höstsådde det ger ju en bättre avling så vi prövar också att få det in i växtskiftet. Det betyder också att vi har grönt plantedäck om vintern också, så det är en väldigt positiv grej. Så det är något vi också prövar att få in mer och mer då. Men hösten är väldigt hektisk, så det är något med att klara och få sådd allt hållt jag på sitt rätt tid. Rakt och sådd i fjol. I fjol fick vi sådd 300 mål med rug. Det allra mesta det har klart sig alltså. Det har det.
Så det ser faktisk veldig bra ut, så det blir spennende å se. Nå skriver vi jo 21. april. Hvordan ser våronna ut fremover nå? Hva tenker du om årets sesong? Ja, nei, altså vi har gått i rute, vi er det. Så vi har fått det tidligste i jorda, og det som skal under plast ligger under plast. Så nå venter vi egentlig på at det skal bli litt varmere før vi fortsetter. Ja, så det er nok å gjøre. For 4 år siden da du tok over her, var det en selvfølge, eller hva gjorde valget? Nei, altså jeg har seilet etter sjøss før jeg overtok gården, så jeg har jo en helt annen bakgrunn. Så dette er jo noe som har blitt modnet med år her egentlig. Så begynte egentlig å bli litt forsynt av seiling og være mye borte, og tenkte at det kan være greit å være litt hjemme. Så da passet det egentlig veldig fint å overta gården. Jeg er jo mer eller mindre født og oppvokst på gården, så jobbet her siden jeg var liten. Så det har jo på en måte blitt en del av livet, det. Hvordan trives du i yrket? Nei, jeg trives veldig godt. Gjør det. Det er klart det har sine utfordringer også, så enkelte ganger så kan man jo tenke tilbake til sjømannslivet og tenke at det var egentlig veldig deilig, men ja, nei, det er for og imot. God våren og lykke til videre. Jo, takk.